Hei og velkommen til Ticket! Mitt navn er Rabia, og jeg skal hjelpe deg med å finne din drømmereise. Ticket er Nordens største reisebyråkjede, og vi har butikker i hele Norge. Vi jobber med alle ledende charter og reiseleverandører, fly og cruiseselskaper. Vi gjør det enkelt å bestille reiser. Våre erfarne reiseselgere hjelper deg å finne din drømmereise i tilbudsjungelen. Hos oss får du akkurat samme service, uansett om du handler i butikk, på telefon eller internett. Velkommen til Ticket. Vi finner den riktige reisen for deg.